Som kristne. Du, altså, nå må jeg fatte, for nå er det noe her. Ja. Jeg skal se nå, vet du. Faen, har ikke meg ikke rent noen ting, hen? Nei, ramle ned, jeg jo alt gjeres. Skal vi på scenen da, vi må nesten? Nei! Jo, for vekk, jeg ser jo. Det er for en følelse som er kjemsonert der. På scenen, jeg har ikke det for noen steder. Jeg har stått her, jeg har en rekke kort, ja, ja. Men... Det er like, altså, når vi skal ut igjen, så har vi det her. Ja, det er det. Ja. Men, vi kommer bort til ett problem. Jeg kan jo ikke finne noen sjåfør på det flyet rammer cockpiten. Du, det heter for pilot oppe i luften, sjø. Din hangarsjåfør. Så den brødda var dine terminologien, du. Hadde ikke kunnet prøve å få oss opp i luften, du, da. Ja, men ikke forferdelig med knappa opp i den flyen, da. Fra med? Ikke noe mer enn til en Scania du får til det vanlige. Nei, hermes utnemnet etter kapten, er du. Først her, problemet er hele seg. Kom med uniforma! Nei, jeg har på noe sånt også. Det måtte jeg, ja. Å, alvor. Elver igjen inn, jeg skal bare fortelle deg. Sånt jeg har ikke. Prøv den før. Denne tror jeg blir lettet av en tur. Ikke bare glappa til, jo! Se den, ja! Stram kar! Lykke på ferden! Jo! Takk for det! Har vi ikke annet enn igjen her gården, ja? Alvorlig til Remedia, ja! Og jeg er en astronaut! Men, henne, det skal jeg sannelig prøve. Men det må jeg betenges. Hvis at jeg skal være kaptein, da får dere våre passasjere. Turen, han tar vi, verden rundt. Og koret vårt, de skal være guida. Da tror jeg det at jeg skal ta meg en tur fremme i cockpiten og prøve å fyre opp maskinen. Det vil si, hvis at den gråve ned på bunnen fylte opp tanken, så vi har bensin nok. For henne tror jeg blir litt et annet sjansetur. Thank you.
Dam-da-di-da-di-dam-da. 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 Dam-da. Ladies and gentlemen, good evening. Captain Eagle Wing and his crew wish you welcome on board to Hawaiian Plain Lines Flight 999. On this trip, we would like to serve some refreshments, and after we have returned to Hawaiian Airport, we offer you a full course dinner. We wish you a pleasant and entertaining flight. Thank you. God aften, damer og herrer. Kaptein Ørn Vinge. Hjertelig velkommen ombord. Under oppstigningen vil de holde deres sidepartner hårdt i hånden, så lenge fasten sitter lyset. Og for deres egen sikkerhet, holde i hånden så lenge de sitter i stol. Røkning er ikke tillatt, så lenge skiltet non-smoking lyset. Legg også merke til nødutgangen, man vet om. Denne reise inklusive mellomlandinger vil ta ca. 1 time og 45 minutter. Da letter vi fra Hawaiian Lufthavn, og jeg synes også dere skal kikke ut av vinduene og vinke til dem av Hawaiians innbyggere som ikke fikk plass på denne reisen.
skal jeg ta et reportage fra armen, vet du. Trond, jeg skal komme litt til først. Det var en klagesang. Kanskje det var en annen av de kjenta som lengte etter vår Vegard. Akkurat nå befinner vi oss over Østerrike, og vi flyr i en høyde av 8000 fot. Farten er 989 km i timen, og vi nærmer oss Tyrol. Temperaturen i Tyrol i kveld er pluss 15, og det snør. Gå igjen. Playline vil nå etter hvert miste høyden mot landet i Tyrol. Og vårt opphold her vil bli på ca. 10 minutter. Thank you.
Thank you.
Dere nærmer oss nå, Israel. Jerusalem, can you read me? Kan du høre meg? It's the great Royal Plain Line passing by. Det stormasjonen fra Royal Plain Line som baserer. Kanskje de også i år skal vinne den europeiske sangkontesten. Halleluja! Israel, kan vi få høre deres melodi? О красавице Неве, о героях ленинградцах. Но, Леон,
svak. Hva sa de? Grasa, ja. Havner vi i grasa, sier de. Bra. Er det telegrama et kode? Ja, kode telegram, sier du. Jeg har vist ikke tid til det nå. Vi har litt problemer her nå. Vågen Blenlein, Vågen Blenlein, kan du høre meg? Kan du høre meg? Kom inn på kanal Troll. Kanal Troll. Takk. Ja, vi ikke sikre akkurat på over her nå. Etter stemmer og dømmer, så kan vi være i nærheten av Russland. Hey!
jeg noe blandet hvor jeg på strømmen har sørget mitt du liker, ja. Jeg skal flytte fremover og ta en per igjen, jeg. Du Randi, du Randi, på kne vida ved. Ikke vekk din rette blikk, og begynn i koret hans ped. Du Randi, du Randi, på kne vida ved. Ikke vekk din rette blikk, og begynn i koret hans ped. I to flyvertiner. Kapteinen vetter ikke å fortelle hvordan sprekkene er også. Disse er i midlertid nå forsøkt tettet igjen, og etter denne forsinkelsen prøver vi nå å komme oss videre. Og turen går nå i stor fart direkte til Amerika. Og denne overflight vil vi få høre noen toner fra lille Japan. Ja, mine damer og herrer, dette er kabinpersonalet.
Vi har en del praktiske opplysninger i forbindelse med overfarten til Amerika. Boeing Planelines sprukne flyvertinner vil nå videre på en enkel forfriskning. Kapteinen og hans besetning gjør samtidig oppmerksom på at vi starter innflyvningen til John F. Kennedy om ca. 15 minutter, og at alle da må være på plass igjen med sine flystoler. Vi ønsker fortsatt alle passasjerer en behagelig tur over Stillehavet. Takk. New York, New York.
Hvem får prisen for en min mor? Seks feil er om oss for hul. Det er det jeg vil være glad her nå der. Domineres til vår pris og kjær. Oskar er så populær. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til filmverdenens mest glittrende og strålende aften. Utdelingen av Oscarprisen. Endelig må jeg nesten få lov å si, har arrangementskomiteen innsett at jeg er den mest egnede og begavede programlederen her i aften. Men det er jo ikke jeg som skal stå i fokus, så la oss starte med de nominerte i kategorien Beste utenlandske film. Kveldens første nominerte er Veiviseren med undertitelen Veien til et smalere liv. Juryen sier: i denne reklamefilmen får vi oppleve dagliglivets slitsomme kamp for å nå toppen. Vi ser her hovedrolleinnehaveren Britt Skjemstad i en av filmens rolige scener. Men filmen byr også på utfordringer og spenning i kampen mot kiloene. Målet nås, bli mett med Nutrilett. Nominert nummer to. Filmens titel er Kampen om tungtvannet, og da med Olav Myrmo i hovedrollen. Juryen har plassert filmen under sjangeren krigsfilmer, selv om den er fri for både kuler og krutt. I denne filmen brukes kjemiske midler, og Myrmo sitt hemmelige våpen er klor. Han kjemper en innbitt kamp mot alle fremmedlegemer som finnes i Skjemstadvatnet. For øvrig kan nevnes at Myrmo har medvirket i flere filmer, og kanskje den mest kjente er Taxidriveren med undertitelen Det må da kunne bli en livevending, da! Nominert nummer tre er en kortfilmversjon av Tatt av vinden. Juryen uttaler blant annet at det er ikke stort de staute karer i Nordøy skurtreskelag har å stille opp med når de møter naturkreftene. Dette er en film uten happy ending, og det er bra det er å lages filmer hvor ikke alltid heltene vinner. Teamet har planer om å gjøre flere filmer, og i forbindelse med heftige diskusjoner om tilpasningen til EF, så har de planlagt å gjøre en ny film, versjon av Sult, og da med den kjente innrøyningen Leif Junstad som regissør. And the winner is... Norske byggeklosser med Svein Verstad! Ja, i en sånn situasjon så har det vært en takketale. Og da vil jeg først og fremst få begynne å takke av mor. For alle Lego-klossene som jeg fikk i julegave. Det var meg noen start. Og videre så...
Videre så, som du ser, så har de mastet den filmen gjort i studio. Og da må jeg få takk Høyheim Still Studio. En liten applaus og takk. Og videre så må jeg få takk sponsorene. Det er først og fremst en takk til Norges Plaster. Og så en takk til banken. Ja, blodbanken. Resus minus Fikaxi, det er kontonummeret med. Så, og så en takk for en lite bidrag på det kontoen. For det går tålet over på den filmen. Og sist, men ikke minst, så vil jeg takke meg selv. For det var veldig vektig at jeg var med. Tusen takk. Sin pris, slike størrelser som Alexis, Simon Templer, Robert Redford og de kjente regissørene Steven Spielberg og Berit Jarli fikk ikke stifte kjennskap med her i aften. Turen går nå direkte til New Orleans. Woke up this morning, made my mind, sail on freedom. Woke up this morning, made my mind, sail on freedom. Woke up this morning, made my mind, sail on freedom. Hallelujah, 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 hallelujah. Walk with my mind on freedom. Ah, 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 ah.
just a dream of love. Hey, blow my heart, I love you, don't let us part. I love you, I always knew it would be you. Since I had your lips in love, the reeds your Irish heart I'm after. Hey, blow my heart, your glances make my heart sing. All chances come be my own, come make your home in my heart, in my heart. Thank you.
Ja, mine damer og herrer, vi er snart ved vårt utgangspunkt, og har nå startet nedstigningen mot Kjerknesvågen. Dere kan snart beskue vårt nye fantastiske byverk, Skansjønbrua. Og påfølgende jordens fæle Kjerknesvågen. Jeg håper dere alle har hatt en behagelig reise. Kaptein Ørn Vinge i besetning takker for å følge på den opplevelsesrike tur og ønsker dere hjertelig velkommen tilbake til Vågen Playland.